Hjertelig velkommen til Rød Løper. Vi tilbake! Woo! Fantastiske nyheter. Vi ga oss i 2020 på en low. Nå året 2021, og vi bare enda lowere. Men vi på vei opp, da. Vi på vei opp. Fantastiske nyheter. Denne våren her, vinteren, så skal vi til fjells. Vi skal på X on the Beach afterski, og jeg gleder meg helt sykt mye. Selv om det med en liten bismak for vanligvis, Jonas, på den tiden her, så vi i Mexico, og vi i Brasil. Det har jo selvfølgelig ikke blitt noe av nå. Nei, for hvor skal vi nå? Nå skal vi til Hemsedal. Vi skal til Hemsedal. Vi skal Hemsedal. Så det altså fra 10 dager i Brasil til 3 dager i Hemsedal. Det klart det en liten bom. Det en liten bom, men vi tar det vi får. Selvfølgelig. 3 dager i Hemsedal luksus nå i 2021, så vi skal ikke klage. Det har jo vært litt bråk knyttet til denne produksjonen og innspillingen av den. Hemsedals ordfører blant annet har gått ut og sagt at Hemsedal skal ikke forbindes med fyll og fest og fanteri. Vi flott naturlandskap bare. Du, jeg tror ikke Hemsedal kommer til å fjerne Hemsegal stempelet med det første uansett. Litt sent. Å be om et nytt stempel. Og så tenkte jeg på en ting, at det må jo være veldig smart, egentlig, for altså, nå skal du samle masse reality-deltakere. Det har du avslørt, mange gamle kjenninger og nye. Mm-hmm. Samle alle dem i, altså, på en hytte i Hemsedal. Det må jo være det smarteste man gjør i disse tider. Ja. For vi har sett i fjoråret at de liker å ta som fest. Det gjør de, og nå slipper de å fly rundt og bryte koronareglene støtt og stadig. Nå kan de heller bare skjegge hverandre der inne, for de har lov til, vil jeg tro, for det jo strenge, naturligvis, koronarestriksjoner som følger dette. Og ingen Mats Hansen på nakken der, altså. Ikke si det. Nå føler jeg spiser mine ord nå. Plutselig står han oppe i skogen der med teleskopet sitt og ser at her det en i produksjonsteamet som ikke har spritet hendene før han skulle inn og intervjue deltakerne. Han kan være etter oss også, for alt vi vet. Faen, vi må passe på. Vi skal jo, kan ikke si når, men vi skal jo dra snart. Så vi må passe på å kjøre god koronahygiene. Ja, det strengt, altså. Vi må holde 2 meter hele veien. Vi må sprite hendene våre, bruke munnbind, og det ta på deltakerne. Glem det, vi får ikke lov til å... Faen, da gikk jo alle dine ideer i vasken. Jeg skulle jo finne 6-stillinger, hadde jeg si, med deltakerne. Det skulle jeg ikke, men jeg får ikke gjort det nå i hvert fall, så det er fint at den ideen glapp. Ja. Mm. I mellomtiden kan vi jo ta dere igjennom det lille vi har om meny, for det jo ikke så mye som skjer for tiden. Nei, men vi har en Paradise-legende som har fått baby. Ja, fra 2016-17, da skjønner du at det litt tørt, men vi lover at nivået skal opp. Opp. Nei, vet du hva? Nivået skal opp. Det bra det vi har. Faen, det dritbra! Smell i gang. Smell i gang. Vi har fått en liten gutt, og han heter Atlas. Tiden etter at Atlas kom har vært superfin. Man blir så forelsket i han, og har bare lyst til at han skal ha det best mulig. Så man glemmer liksom at det lite søvn, og all den gråtinga som kan komme, og at du blir ganske sliten, men det så verdt det. Fødselen min gikk synssykt bra. Det var nesten ikke til å tro. Han falt jo egentlig bare rett ut. Nei, han gjorde ikke det. Det var mye mindre vondt enn det jeg hadde forventet. Det jeg syntes var mest vondt var de riene før alt startet. Nå riene i gang, og han stod der og lager kaffe. Nå det så vondt at... Nå tror jeg det blir babies! Ellers så var det epidural i ryggen, og etter det så var det... Ja, jeg var på en rosa sky, kan man si. Og han frisk og rask, og jeg frisk og rask. Det som har overrasket meg mest etter fødselen er... hvor vanskelig det å få til den ammingen. For det er virkelig en jobb, altså. Nipplene såre, og ungen vil ikke ta tak, og du må presse ut melk, og ja. Så det øver vi på hver dag. Det ikke feil å si at dette året har startet på verst mulig måte. Nei, forlengelse av 2020. Ja, helt jævlig. Men da det i hvert fall veldig deilig at våre favoritt boys fra Hvite gutter tilbake med en ny sesong. Ja, de hviteste av de hvite altså klare for sesong 5. Vi har tatt en prat med to av dem for å høre litt hva som skjer i denne sesongen her. Fikk noen tilbakemeldinger i nå. Det ene var Ruben sier legende. Isak sier legende. Ingun sier du skal levere i barnehagen. Sier dama til det til deg på Insta. Det vår plattform. Vi kan forvente at denne sesongen blir... Den sterk. Den morsom. Det jo masse høydepunkter. Så får jo Herman noe nytt i livet sitt når han finner ut at faren hans utro. Hei, Herman! Hei! Og faren min begynner også å slite med litt av hvert. Kanskje det viser seg etter hvert at de ikke hadde så mye penger som de trodde de hadde. Rett før vi skulle begynne å filme, så kom en greie med at det var noe sånn mye folk som var syke og sånn. Kunne vi ikke gjøre nesten alt det vi hadde planlagt? Vi fikk jo ikke dratt til syden på grunn av reiserestriksjonen.
Det var ikke lett i år, nei. Vi hadde et motto som vi fortsatt har. Mer pikk enn pupp. Vi er fire gutter som skriver det. Så skal ikke vi skrive inn masse, ja, her kommer noen damer. De skal bare vise puppa. Flaut å vise tissen på TV. Jeg tenkte ikke så mye over det, faktisk. At det var, jeg tror jeg bare har fortrengt litt. Så jeg har ikke lyst til å snakke med dem. Andre scener som dere ser tilbake og helst vil glemme at har skjedd. Du brøk ribbeina. Og da var det noen russegutter som skulle komme og ta oss. Og så skulle de liksom banke oss opp litt. Og da sa de, skal vi være forsiktig? Og sånn, jeg bare, nei. Det angrer jeg på at jeg sa. Løpe! Fordi jeg brakk et ribbein. Ikke skikkelig juling. Han ene dyttet meg litt. Hvor godt lever dere av hvite gutter? Prøv å spørre om vi tjener mye penger på det. Vi gjør ikke det. Det er det vi lever av. Men det er ingen av oss som er noe rike. Hvis du var en av de mange, mange gutta som... Eller jentene. Som forelsket deg i Aranya under fjorårets sesong av Love Island, så har vi en dårlig nyhet. Ja, skal vi bare rive av plasteret med en gang? Vi gjør det. Aranya? Endelig skulle kjærestejakten lykkes for deg, altså. Ja, her er Marco, min nye kjæreste. For hele Norge vet jo hva slags type du liker, Aranya. Typen min er jo klisjeen høy og mørk. Ja, her har vi jo en levende person. Ja, ja, han bare sjekker alle punktene på lista. Hvordan skjedde dette? Jeg ble snakket med Aranya langt innan hun åkte inn i Love Island. Og så visste jo jeg at jeg skulle reise til Argentina snart, så jeg prøvde å liksom holde ting litt på avstand, og jeg sa jo til han at jeg skulle reise til Thailand. Hva tenkte du da, Marco, da du plutselig så at Aranya var ikke i Thailand, hun var i Argentina? Jeg har ingen aning faktisk om hva Love Island var, så jeg fikk sånn første inntrykk av at det kanskje var noe annen type av program. Paradise, riktig. X on the Beach. Du tenkte kanskje da at nå glapp Aranya, det blir ikke oss. Det var faktisk eksakt det jeg tenkte. Var det noen sider av Aranya som du så i Love Island som du... ikke likte. Jenta med kortest form må gi 10 leppestift kyss på den gutten hun selv. Jeg tror egentlig ikke det. Tror du likte meg bedre når du så det egentlig? Ja, det gjorde jeg. Og så dro hun jo hjem derfra uten kjæreste. Og jeg må avvise han igjen, nok en gang. Når var det dere tok opp kontakten igjen? Det var i somras, en fest. Det var jo faktisk første gang vi faktisk traff hverandre da. Da fikk jeg litt annet inntrykk enn sånn over sosiale medier. Og så har dere også, dere har felles venner, Nora og Johannes. Er det dere som har matchet dem? Ja, det vil jeg si. Det kan vi si. De skal faktisk ha ganske mye av æren for det, ja. Det er ikke sikkert vi hadde faktisk fysisk møttes da, hvis ikke det hadde vært for Nora og Johannes. Er du forelsket? Veldig forelsket. Det sies at dersom en second date ender i badekaret, så har det vært en vellykka date. Har du hørt det før? Jeg har ikke hørt det før, men jeg tror på det. Jeg tror på det, og i hvert fall om vi skal tro Andreas og Jonas fra X and the City. For bare se på det her. Jeg synes det er litt kjedelig å bare sånn stikke hjem. Ja, så jeg lurte på om du hadde lyst til å bli med. Ikke sånn, det er ikke noe sånn pleasure. Det er ikke sånn at jeg bare, nei, når du er på hotellet skal du ha sex, liksom. Nei. Men om du liksom ville bli med på hotellet om å bare ta glass med vin etterpå. Ja, det vil jeg veldig gjerne. Herregud, det her var dritkoselig. Herregud, å ha det tur til å bli med en person som liksom ikke helt kjenner. Det var bare... Jeg har vært forelsket deg så jævlig lenge da, så... Jonas. Hva skjer oppe i badekaret? Nei, altså, det er jo litt touching og sånn. Så jeg måtte jo sjekke ut litt utstyr. Det var bra. Jeg har kjent mye utstyr i livet mitt, og det var stort. Ditt også. Jeg var veldig fornøyd. Jeg var veldig fornøyd også. Hva skjedde med dere etter den daten her, da? Vi dater jo. Vi har det hyggelig sammen. Vi har ikke noe titel eller noe sånt nå, men vi bare koser oss. Og... Hva er det som er klippet bort? Vi var i senga. Jeg kan liksom ikke helt. Og så kan jeg liksom ikke huske om vi hadde sex eller ikke. Du har jo tatt med deg en sånn pakke med masse sexleketøy. Jeg bare, ok, hva skjer nå? Det var noe sånn kort vi skulle trekke, og så var det forskjellige challenges. Og et av de kortene så sto det jo at han måtte gå ned på partneren sin. Hva var det så kort da du måtte gå ned? Jeg tror vi gikk ned begge to, jeg. Jeg tror kanskje jo kameraet ble litt ukomfortabel. På Discovery da, da er det jo 15-årsgrense når du sitter og ser på X and the City. Jeg tror kanskje det vi gjorde var litt mer 18+. Så jeg tror kanskje det var litt grann for drøyt, ja. Altså, jeg skal ikke se denne episoden der, for jeg husker ingenting. For nesten nøyaktig et år siden så møttes en gutt og en jente i Buenos Aires, som senere skulle vise seg å bli et av de vakreste eventyrene innenfor norsk kjendishistorie. Ja, det nesten vakreste, vil jeg si. Ja, kanskje alle vakreste? Ja. Ja, vi smører på vi. Ja, vi gjør det, og vi snakker jo selvfølgelig om Nora Johannes, som vant Love Island, og nå har turtlene vært sammen i et år. Og vi har snakket med dem om hvordan første året har vært. Nora og Johannes! Hva har vi gjennom det første året? Hvordan har det vært?
Det var turbulent. Det var turbulent. Ja. Nei, men på en god måte. På en veldig god måte. Ja. Men det var jo litt sånn at vi var inne i villaen, kommer inn i en boble, veldig isolert, kommer hjem, og så er det akkurat samme. Altså, kjenner vi nesten ikke hverandre. Nei. Det har jo vært å bli kjent på nytt, og så liksom fått sett hverdagen til hverandre. Men det fikk vi jo egentlig ikke, for vi kom rett i korona. Det har vært veldig mye isolasjon som har preget forholdet vårt. Men det er som sagt, etter lovveien så måtte vi jo bli kjent på nytt. Og det tror jeg var litt tungt for begge oss. Jeg ønsker deg. Det er klart at det har vært tøffe perioder, men vi har begge vært innstillt på å jobbe oss gjennom det. Og det er det viktigste. Og så gikk det jo også rykter om da utroskap. Hvordan påvirket det forholdet deres? Ikke egentlig så mye. Jeg tror vi snakket om det, og så sa han bare det her trykte som på jorden, liksom. Mm. Altså hvis jeg er store på Nora, så er det eneste som betyr når jeg... Ja, det spiller ingen rolle hva folk sier, og vi er jo på hverandre hele tiden, så hvordan et utroskap skulle passet inn i det tidsskjemaet, det vet jeg ikke helt. Til slutt så vil vi jo bare avslutte med å si at Isabel Rad, hun er i Dubai. Jeg er litt misunnelig, ja. Liten sånn tilleggsopplysning. Hun er i Dubai med det som ser ut som en ny kjæreste. Ny kjæreste, yes. Brite, ny jeg, Brite. Ja. Nekter å ta telefonen når pressen ringer, fordi nå faktisk, apropos, 70 grader nord kjendis er rett rundt svingen. Det samme er jo Farmen kjendis, faen, vi har masse å glede oss til. Woo! Ja. Du. Hei, hei, hei! Det er uvant, fordi jeg liker egentlig at når jeg dabber så skal jeg få kjeft. Å nei! Drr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 r
Nei, vi takker av for denne gangen, og så ses vi selvfølgelig til neste uke med mer energi enn vi hadde I dag. Tror du det mulig? Nei. Nei. Ha det. Ha det.